Ja, det var ikke noen solnedgang å by på i dag. Det har vært surt vær hele dagen. Det regner nok så mye. Så hvis det fortsetter med så mye hele denne uka som det nå er varslet av regn, så kommer det faktisk til å ha litt positiv innvirkning på landbruket. Så la meg håpe at det regner mye nå, når det først skal regne. I morgen på søndag har jeg planlagt en premiere på Sånn er livet klokka 17.05. For å håpe at det går bra. Så hvis det ikke går bra, så skal jeg informere her på Storøyer om det. Og i værbloggen selvfølgelig på søndagen. Ha en god lørdagskveld alle sammen. En riktig god søndag. Jeg er bare her inne for å fortelle alle at det blir premiere på Sånn er livet i dag. På søndag klokka 17.05. Sånn er livet på YouTube klokka 17.05. Det blir litt sånn sensurproblemer, men jeg skal nok få det til på et vis. Så se på klokka 17.05. Og så ja, kan det være at det blir noe 19. 35 år, så får vi se. Jeg er ikke helt sikker. Får se hva som skjer. Det er nok så rart det som skjer på YouTube for tiden. Men det blir sånn når livet premierer klokka 17.05. Se den og ha en god dag. Her er dere fra strømmen. Ja, det blir søndag, og dere er det samme. Det er grått og trist. Det er noe litt bedre utover dagen, da, men lette litt, grann, så skal det bli litt sol og sånn. Men våren er ikke kommet enda. Hva tid kommer du vår? Ha en riktig god søndag, folkens. Hei hei. Riktig god søndag, mine venner. Ikke la solen lure dere. Den lurer ikke oss. Vi vet at det er bare en liten pause. Det skal snart begynne å regne igjen. Dere ser det ligger damm på taket av Goldie. På yttersiden der ligger det en sånn hevertonkle. Kanskje vi skal legge et på denne siden også for å vekke all dammen da. Håndklær fungerer jo utmerket så hevert også. Så ikke hiv gamle håndklær, de er alltid gode å ha. Ja, så var det denne premieren i dag da. Det baler noe voldsomt med den. Det blir sannsynligvis premiere klokka 17.05. Og jeg håper jo enda på at det skal bli i ett strekk da. Men det er mulig at det blir en 17.02. Og så kommer det en 18.35, som er del 2 da. Det er mulig. Og så har jeg lastet opp en siste alternative løsning, som er rett og slett, da blir det ikke premiere, da blir det bare en opplasting. Da blir det ikke chat. Jeg håper jeg unngår den versjonen. Jeg har jo lyst på chat. Her driver de og ringer inn. Vet ikke om det går an å høre det. Dere får ha en riktig god søndag alle sammen, og så bli med. Se Sånn er livet klokka 17.02, skal vi si det. Jeg tror det blir premiere 17.02.
Hvis han blir i to deler, så blir det 17.02. Ha en riktig god søndag. Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Her ser dere. Sånn er livet, 3/3. Status blokkert. Men den som venter, det er enda et forsøk. Men så går vi opp her, så har vi sånn er livet på en søndag del 1. Den er bare delvis blokkert. Det vil si at den er forbudt i Russland og Belarus. Den kan kanskje ha premiere. Men da blir det altså to deler som satser på denne her. Enda et forsøk. Men den venter ennå. Så vi vet ikke hva som skjer her på sånn og livet. Men noe kommer der. Klokka 17 i dag. På sånn og livet. Riders on the storm. Riders on the storm. Når tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?